Hei, Erik, ser du fjellet med oppvask på benken? Ja, Anna, jeg ser det. Det blir bare verre hver dag. Vi utsetter alltid å vaske opp. Hvorfor gjør vi det? Jeg vet ikke. Kanskje fordi det ikke er så gøy. Nei, det er sant. Oppvask er kjedelig og tar tid. Jeg liker heller å lage mat enn å vaske etterpå. Samme her. Men vi kan jo ikke bare samle alt. Nei, til slutt må vi vaske alt på en gang. Det tar dobbelt så lang tid når vi venter. Kanskje vi burde lage en plan for oppvasken. God idé, vi kan bytte på annenhver dag. Ja, eller vaske sammen og høre på musikk. Det høres hyggeligere ut. Musikken hjelper alltid. Hva liker du å høre på når du vasker? Jeg liker rolig pop. Hva med deg? Jeg foretrekker norsk rock. Det gir energi. Da kan vi variere litt. Halvparten pop, halvparten rock. Bra kompromiss. Kanskje oppvask blir litt gøy. Skal vi prøve i kveld etter middag? Ja, det gjør vi. Ikke mer utsettelse. Ordentlig Oslo-vær i dag. Perfekt tid for husarbeid. Ja, det regner, så vi kan like godt være inne. Jeg pleier å la oppvasken stå etter frokost også. Meg også. Men i dag skal vi være flinke, sant? Ja, det føles alltid bedre etterpå. Og det ser så mye penere ut på kjøkkenet. Bestemte vi hvem som tar glass og hvem som tar tallerkener? Du kan ta glass, så tar jeg tallerkenene. Enig, så tar vi bestikk til slutt sammen. Greit, skal vi ha konkurranse om hvem som blir ferdig først? Haha, ja. Men ingen juks da, Erik. Ikke bekymre deg, Anna. Jeg jukser aldri. La oss bli ferdig, så kan vi slappe av etterpå. Hva er det i denne gamle posen egentlig? Den er full av gamle ledninger og kabler, tror jeg. Oi, så mange kabler. Hvor kommer de fra? Jeg vet faktisk ikke. De bare samler seg opp. Vi burde kanskje rydde i dem en dag. Jeg er ikke sikker på hva alle ledningene brukes til. Ikke jeg heller. Det er sikkert noen til gamle telefoner. Ja, og gamle ladere. Jeg ser en for Nokia her. Ingen av oss har en Nokia lenger, vel? Nei, men det føles rart å kaste den likevel. Hva om vi bare lar posen stå her litt til? Ja, jeg orker ikke å sortere nå. Det tar for lang tid. Det er så mange rare kabler her. Se på denne. Haha, den ser gammel ut. Kanskje fra 90-tallet. Vi har sikkert arvet noen fra foreldrene våre også. Ja, mamma sparte på alt mulig rart. Kanskje noen kabler er viktige? Mulig, men de fleste bruker vi nok aldri igjen. Vi sier vi skal rydde neste helg. Hehe, det sa vi sist uke også. Sant, kanskje vi aldri får gjort det. Sånn er det med gamle ting, de bare blir liggende. Det er lettere å legge dem tilbake i skapet. Absolutt, skal vi bare skyve posen litt bakover. Ja, da slipper vi å se den hver dag. God idé, da glemmer vi den litt. Men vi må jo rydde en dag, ikke sant? En dag, men ikke i dag. En klassiker, he-he. Oslo kan vente på vårt kabelkaos. Ja, vi har bedre ting å gjøre i kveld. Som å drikke te og se på film. Perfekt, la oss gjøre det i stedet. Hører du den rare lyden fra rørene? Ja, jeg hørte den for noen dager siden også. Det virker som om det kommer fra vasken. Kanskje det er vann som sitter fast i rørene? Lyden minner meg om en gammel maskin. Haha, ja. Eller som en liten tromme inn i veggen.
Tror du det er noe galt med rørene våre? Nei, jeg tror det bare er gamle rør. Vi hører lyden nesten hver kveld. Den stopper alltid etter noen minutter. Jeg har begynt å venne meg til lyden nå. Ja, det har jeg også. Det er nesten som bakgrunnsmusikk. I starten syns jeg det var litt skummelt. Jeg også. Jeg trodde nesten det var et dyr under gulvet. Men det var bare vann eller luft i rørene, heldigvis. Ja, heldigvis. Ingenting farlig. Vi kunne ringe en rørlegger hvis det blir verre. God idé, men foreløpig går det fint. Jeg husker rørene i huset til bestemor lagde lyder også. Det er vanlig i eldre bygårder i Oslo. Ja, man blir litt vant til det. Noen ganger hører jeg ikke lyden før du sier noe. Kanskje vi bare glemmer det når vi er opptatt. Ja, eller hvis vi har musikk på. Nå er det helt stille, hører du? Ja, plutselig er det ingen lyd nå. Kanskje rørene hviler litt før neste konsert. Haha, rørene trenger kanskje også en pause. Vi får late som lyden er en venn i huset. Ja, det er vår egen lille Oslo-symfoni. Så lenge det ikke blir verre, klarer vi oss. Helt enig. Skal vi lage te og slappe av? Hei Ola, ser du stolen her ved sengen? Ja, Kari, stolen er full av klær. Det blir bare mer og mer klær der. Jeg vet, jeg legger ofte skjorten min der. Du har også noen gensere på stolen. Ja, jeg har ikke plass i skapet nå. Kanskje vi bruker stolen som et ekstra skap. Haha, kanskje, men det ser litt rotete ut. Enig. Soverommet ser mindre ryddig ut med klær overalt. Jeg finner ofte ikke sokkene mine lenger. Nei, de forsvinner mellom alle klærne. Syns du vi bør rydde stolen snart? Ja, det hadde vært lurt. Vi kan brette klærne og legge dem i skapet. Eller vi kan ha en kurv til skitne klær. God idé. Da blir det lettere å rydde. Jeg vil gjerne ha mer plass igjen på stolen. Stolen er egentlig veldig fin. Den er fra IKEA, husker du? Ja, vi kjøpte den da vi bodde i Bergen. Stemmer, da var den helt tom for klær. Nå ser det ut som et lite fjell av klær. Vi er flinke til å samle på klær, ser det ut som. Kanskje vi bør gi noe til Fretex. Ja, det er en god idé. Det er også bra for miljøet å gjenbruke klær. Jeg liker å ha det ryddig i soverommet. Jeg også. Da sover jeg bedre om natten. La oss rydde stolen før vi legger oss i kveld. Ok, vi kan gjøre det sammen etter middag. Avtale, da blir stolen nesten som ny igjen. Kanskje vi ikke bruker stolen som klesskap mer. He-he, vi får prøve, men det er så lett å glemme. Harald, ser du på denne pakken med kjeks? Ja, hva med den, Ingrid? Den står alltid åpen på bordet. Ja, jeg har sett det. Ingen spiser de siste kjeksene. Det er alltid noen få igjen i pakken. Kanskje folk tenker det samme som meg. Hva tenker du da? At noen andre skal ta de siste kjeksene. He-he, jeg også. Jeg føler meg nesten skyldig. Skyldig for å spise kjeks? Ja, de siste kjeksene føles spesielle. Jeg forstår deg. Ingen vil være den siste. Kanskje vi kan dele den siste kjeksen? Det er en god idé. Men hvorfor kjøper vi alltid nye pakker? Fordi kjeks alltid frister, selv om vi ikke spiser opp. Jeg liker mest sjokoladekjeksene. Jeg liker de med vanilje.
Da kan vi kjøpe begge deler neste gang. God plan, men la oss spise dem opp først. Ja, vi må rydde bordet for gamle pakker. Tror du det er vanlig å la være å spise opp kjeks? Kanskje. Mamma gjorde det samme hjemme i Bergen. Min mor i Trondheim også. Da er det kanskje en norsk vane? Vi liker å spare litt til senere, tror jeg. Men vi glemmer ofte det litt. Sant. Kjekspakker samler støv i skapet. Neste gang skal vi tømme pakken sammen. Avtale. Skal vi ta en kjeks nå? Ja, la oss dele en. Skål for de siste kjeksene. Hei, Maria, du ser veldig avslappet ut i dag. Hei, Erik. Ja, denne genseren er så myk. Den ser veldig gammel ut. Er det favoritten din? Ja, jeg bruker den bare hjemme. Den er så komfortabel. Jeg kjenner igjen den følelsen. Jeg har min gamle bukse. Er det den grå joggebuksen du har på nå? Ja, den har jeg hatt siden jeg bodde i Bergen. Haha, jeg kan se at den er godt brukt. Den er slitt, men det gjør ingenting hjemme. Helt enig. Klær hjemme må bare være behagelige. Noen ganger synes jeg klærne her er bedre enn uteklær. Sant, hvorfor pynter vi oss så mye for å gå ut? Samfunnet forventer det, tror jeg. Ja, men hjemme kan vi være oss selv. Akkurat. Vil du drikke te mens vi slapper av? Gjerne. Vil du at jeg lager te, eller skal du gjøre det? Jeg gjør det gjerne. Hva slags te liker du? Jeg liker best kamillete, men alt er fint. Da lager jeg en kopp kamillete til deg. Takk, Erik. Det passer så bra til denne kvelden. Jeg er så glad for at vi kan være oss selv her. Jeg er helt enig. Ingen ser våre rare klær her. Haha, vi trenger ikke følge moten i stua. Vet du, jeg har brukt denne genseren i 5 år. Den minner meg om jul hjemme i Oslo. Så hyggelig. Buksa mi minner meg om gamle dager. Jeg brukte den da jeg studerte matte på universitetet. Er det derfor den har en flekk med tusj? Ja, jeg skrev feil på låret en dag. Du er morsom. Klær med historie er best. Helt enig. Skal vi se en film etterpå? Ja, perfekt kveld for gamle klær og en god film. Se, jeg fant denne gamle bamsen i skapet. Å, den bamsen husker jeg. Hvor gammel er den nå? Den er over 30 år gammel. Jeg fikk den som barn. Var det din bestemor som ga deg den? Ja, jeg fikk den av bestemor da jeg var 5 år. Den minner meg alltid om henne. Så koselig. Jeg hadde en lignende bamse som barn. Har du beholdt bamsen din også? Nei, dessverre. Jeg mistet den da vi flyttet til Bergen. Å, det var synd. Denne bamsen betyr mye for meg. Selv om den er gammel, kan jeg ikke kaste den. Forstår jeg godt. Noen ting har stor verdi i hjertet. Ting som minner oss om barndommen er spesielle. Ja, jeg føler trygghet når jeg ser på den. Hva het bamsen din igjen? Den heter Liten Bjørn. Jeg fant på navnet selv. Så søtt. Har du alltid hatt den på soverommet ditt? Nei, den har ligget i en eske på loftet lenge nå. Men jeg tok den ned i dag for å vise deg. Takk. Jeg blir glad av å se den. Jeg husker at du pleide å ha den i armene når du sov. Det stemmer. Jeg kunne ikke sovne uten Liten Bjørn. Bestemor sa alltid at han skulle passe på meg. Det var fint sagt. Hvilket tøy hadde bamsen da du fikk den? Han hadde en blå genser.
Nå er den nesten slitt bort. Ja, men det gjør bare bamsen enda mer spesiell. Enig. Hver flekk forteller en historie. Har du noe gammelt du ikke klarer å kaste? Jeg har fortsatt mammas gamle klokke. Den virker ikke, men jeg har den for minnene. Ja, noen ting skal vi aldri kvitte oss med. Det er godt å ha slike minner sammen. Absolutt. Denne bamsen vil alltid ha sin plass her. Hei, Ingrid. Er du sulten nå? Hei, Ole. Ja, jeg er veldig sulten. Jeg også. Det lukter alltid så godt her. Ja, maten her er fantastisk. Men servicen er alltid litt treg, dessverre. Ja, det er sant. Vi må alltid vente lenge. Kanskje de har for få ansatte i dag? Det ser ut som det. Det er mange gjester her. Ja, restauranten er nesten helt full. Men jeg liker stemningen her. Det er veldig koselig her med levende lys. Og musikken er rolig, det liker jeg også. Hva har du lyst til å spise i dag? Kanskje pizza margherita, som vanlig. Hva med deg? Jeg tror jeg vil ha pasta carbonara. Men det tar sikkert lang tid å få maten. Ja, sist gang ventet vi i 40 minutter. Men når maten endelig kommer, er den verdt det. Helt enig, smaken er utrolig god. Kanskje vi burde bestille dessert også. God idé, jeg elsker tiramisu. Da tar jeg også det. 2 tiramisu, takk. Tror du servitøren kommer snart? Han går til det andre bordet nå. Vi må kanskje vente litt til. Det går bra, vi kan prate så lenge. Ja, det er hyggelig å snakke med deg uansett. Vi burde komme hit oftere, selv om det er tregt. Helt enig, Ingrid. Det er vårt favorittsted. La oss håpe maten snart kommer, jeg gleder meg. Meg også. Jeg er klar for et godt måltid. Se, Olav har fått en ny bil igjen. Ja, det er den 3. bilen i år, tror jeg. Den er rød denne gangen. Forrige bil var svart. Jeg liker denne fargen bedre. Rød er frisk. Hvordan har han råd til å kjøpe nye biler så ofte? Kanskje han jobber med biler eller kjenner en forhandler. Det kan være. Kanskje han bytter fordi han blir lei. Noen liker å prøve nye ting ofte, vet du. Ja, men det virker slitsomt å bytte så ofte. Tror du han leaser eller kjøper dem? Jeg vet ikke. Leasing er veldig vanlig nå. Min søster leaser bilen sin i Oslo. Hun sier det er enkelt fordi hun slipper mye ansvar. Det hørtes lurt ut. Kanskje Olav gjør det samme. Kanskje. Har du snakket med Olav før? Litt, bare i trappen eller hagen her utenfor. Han virker hyggelig, alltid smilende. Ja, men han bor alene. Kanskje han kjeder seg litt. Tror du bilen betyr mye for ham? Kanskje. Mange nordmenn er glad i bil. Jeg forstår det. Bil gir frihet og glede. Men jeg tror ikke jeg kunne byttet så ofte. Nei, jeg liker vår gamle Volvo. Den kjører fint og har plass til alt vi trenger. Volvo er trygg og praktisk for oss. Olav parkerer alltid veldig pent, har du sett det? Ja, han passer på å ikke blokkere noen. Han vasker bilene sine ofte også. Det stemmer. Alltid ren og pen bil hos Olav. Kanskje han skal på biltur i helgen. Kanskje til hytta på fjellet. Det er typisk her. Ja, mange drar på hytta om sommeren i Norge. Vi får si hei neste gang vi ser ham ute. Se, Bjørn, kartet over Frankrike er så fint.
Ja, Anna, vi har snakket om denne turen i flere år nå. Jeg vet. Hver sommer sier vi kanskje neste år. Livet kommer alltid i veien. Jobb, familie, alt mulig. Men nå har vi tid til å planlegge ordentlig, ikke sant? Jo, endelig. Jeg har alltid drømt om å besøke Paris. Og jeg vil til Nice. Jeg elsker sjøen og solen. Vi kan leie bil og kjøre mellom byene. Hva tror du? Det høres spennende ut, vi kan stoppe hvor vi vil. Frankrike har så mange små, koselige landsbyer. Ja, vi kan smake på god vin på landet også. Og spise ferskt brød fra et lite bakeri på morgenen. Det blir veldig hyggelig. Kanskje vi lærer litt fransk. Oui, jeg kan noen få ord allerede. Haha, jeg kan bare bonjour og merci. Det er en start, vi kan øve sammen. Ser du denne brosjyren om Lyon? Den byen ser fin ut. Ja, maten der sies å være fantastisk. Vi utsetter alltid turen. Hvorfor gjør vi det, tror du? Kanskje fordi vi er litt nervøse for å reise langt. Sant. Men nå har vi kart og brosjyrer. Det hjelper. Det gjør det lettere å planlegge. Jeg føler meg klarere. Jeg også. Kanskje vi kan reise i september. September er perfekt. Det er ikke så mange turister. Bra. Da får vi rolige dager og god atmosfære. Og vi slipper varmeste sommerværet. Når skal vi bestille billettene, Anna? La oss bestemme dato først, så kan vi søke billetter. Greit. Jeg gleder meg. Dette blir vårt beste eventyr. Endelig skal vi virkelig gjøre det, Bjørn. Takk for at du vil dele denne drømmen med meg. Takk for at du aldri gir opp håpet, Anna. Dette blir en reise vi aldri glemmer.